go. So. Jeg håber, det er klar, hva'? Den ene går mot venstre inn i skogen. Vi kan gå ned og ta huset. Vi kommer til å rekke det. Vi må gjøre det litt. Ja. Truffe! Er du klar? Skal jeg løpe? Ja. Der er de. Han er nær, du. Jonas, bak her. Fikk han? Hva for noe? Hva med røyken? Oh, det vil han ikke. Åh, oh, ok, jeg må prøve. Du kan se det i min hånd her. Det er ikke en sted. Det er ikke en sted.
funket fint. Men det funket bare en gang. Det var nice da, men det flere trær her, så vi kan gjøre det igjen. Vi kan gjøre det igjen på andre trær. Alle som en gang, hvis det ingenting trær. Hvis det ingen trær igjen, og så begynner vi også å strekke lykken og hoppe til det treet og sånn. Nei, for det du kan bare peise på den veien her, og så hoppe på taket etter de litt større trærene, mens ja. Du flyer ned stråningen der. Det går absolutt an, herregud og fred.